Mathias Tyngeland, velkommen til Brann. Tusen takk for det. Du kommer nå fra Elfsborg. Hva som gjorde at du valgte å komme til Brann? Nei, det var en beslutning som lå litt i hjertet mitt, først og fremst. Og så er det fordi at jeg har veldig tro på den prosessen og det som bygges i denne klubben. Og jeg har gjerne lyst til å være med og bidra med å bygge kultur og være med og få Brann opp igjen der de hører hjemme da. Og så følte jeg at mine ferdigheter og min keeperprofil passet egentlig ganske inn i den troppen som finnes akkurat her i dag. Så det var, for min del så var det ganske tydelig valg at det er her jeg vil være, og det er her jeg har lyst til å gjøre en forskjell og bidra med det jeg har lært og erfart gjennom min karriere så langt. Vi kan gå litt tilbake i din karriere, for du markerte deg jo allerede i 2011 i en cupkamp mot Brann, som 15-åring fra Fana. Så har du tatt en litt utradisjonell vei for å komme her, via Sogndal og Elfsborg og utlån til Vålerenga i fjor. Fortell litt om den veien fra den 15-åringen som stod i cupen mot Brann til han som står her nå. Ja, det har vært en lang vei, men jeg føler jo at på en måte så har jeg tatt gode beslutninger og truffet egentlig ganske bra hele veien. Den mot Brann satte meg litt på kartet, selv om jeg egentlig ikke forstår helt hva som skjedde på de 90 minutterne, og litt hva som skjedde etterpå. Det var ganske mye å ta inn for en ung 15-åring. Og så gikk veien videre inn til Sogndal, der jeg fikk lære å stå på egne bein og ble på en måte lært å ta vare på meg selv og være ansvarlig for min karriere da, som har hjulpet meg videre. Og så ble jeg å ta steget til Elfsborg i Sverige i 2020, som ikke har gått helt som planlagt. Men som når jeg ser tilbake på det nå, så, og klarer å reflektere over det, så kunne jeg ikke vært for uten den opplevelsen der det var liksom du ikke spilte, og det var vondt og tungt, og som har igjen gjort at jeg er mye sterkere og robust, og føler nå er jeg klar for å bidra maks i Brann da, eller i den klubben jeg har valgt. Og da følte jeg at jeg aldri har vært mer rustet til å representere sportsklubben Brann enn i dag. Du har mange ganger spilt mot Brann, spesielt når du var i Sogndal, så det er sikkert en del av supporterne våre som kjenner litt til deg som keeper, men fortell deg, hva type keeper er du? Nei, jeg føler jo at jeg kan bli definert som en moderne keeper, selv om det er et bredt uttrykk. Men mine styrker ligger vel kanskje i tilbaketid der jeg var utespiller til jeg var 12-13 cirka. Og da er en av mine forsøk vært at jeg bruker ballen i beina og spiller offensivt. Og det har blitt på en måte min profil og mine styrker. Og det har jeg bygd videre på i Sverige, i Sogndal, og ikke minst nå sist jeg var i Vålerenga da. Så jeg har tatt store steg der, og så har jeg også blitt mye bedre på de andre fasene, som å redde skudd og feltarbeid, og de tingene som også kreves av å være en keeper da. Vi går jo inn noen skuffende sesong for Brann i fjor, så vi må spille oss opp igjen til Eliteserien i år. Hvordan ser du på den utfordringen? Nei, det er en utfordring, og en mulighet som jeg har lyst til å ta med to strake armer, fordi det var litt det jeg sa tidligere i intervjuet her, var at jeg føler at det er en prosess i denne klubben som gjør at klubben kan ta de stegene for å bli stabilt i Eliteserien over tid, og det er jo det som er målet. Og da ligger det veldig hardt arbeid hver uke, hver dag, nå foran oss, og så er det målet selvfølgelig å klare å levere en god sesong, men da må vi ta det dag for dag, som begynner i morgen. Hvordan ser du på det, og du har spilt for Sogndal veldig mange ganger mot Brann, med Brann-supporterne som ikke ønsker deg vel i den kampen. Hvordan blir det nå å ha deres støtte i ryggen? Det blir helt fantastisk. Det har jeg gledet meg til den gangen jeg skulle spille i Brann, forhåpentligvis. Og nå er jo den dagen her i dag. Og da jeg ser så frem til å ha de engasjerte supporterne i ryggen, som støtter oss og er lojale og bidrar til at vi klarer å bikke kamper, klarer å ta 3 poeng og klarer å rykke opp som er målet i 2022. Mathias Tyngeland, hjertelig velkommen. Tusen takk for det.